Smil. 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 Er det sånn... Josten, Jonas. Just. Han er mitt å kalle for Josten, er det helt klart. Nei, smil. Nei, smil. Magne, smil. Ser du hvordan du filmer, ja? Ja, ja. Smil til kameran. Det er første gangen noen har tvunget han Bengt ut av målet. Det kan bli... Det er ikke helt tatt. Og helt alene hele matchen. Bra ansettelse, hæ? Fra klubben. Hallo. Har du bare tatt banana? Hva du sier? Nei, ja. Tantasse. Du burde ha gir... Sånn forvent. Ja, jeg burde ha giret opp. Ja, det var greit nok. Det var ikke helt tøvd. Jeg tok en Tromsø hockey. Er det han? Så så. Er det han? Jeg ga han til Rune Johansen, han var lite fornøyd. Hvordan går det? Bra. Fornøyd? Ja. Bra innsats? Ja. Utenmodig. Bra. Lyske. Bra lyske. Hvordan går det? Hvordan går det? Again, Joa, how about that bananas? Yeah. Funny. Fuck where are? That electric thing. Get the hell out of Norway. Thomas, skal snart du få lov til å være fotograf, forresten. Bra, Jihop. Ja. Godt fornøyd. Ikke mye å gjøre, men det var artig. Jo, du gjorde på den. Sånn. Ja. Ja. Og der har vi Lars. Vi må prøve å zoome på Lars. Nei, ja, Ronny er jo så jævlig... Vi zoomer på Lars. Lars er jo fet som han er. Men vi skulle mestre han, tross hele menneklubben.